det jeg gjør da, det ser den, den der, peker den opp, ut, og drar den ut. Enkelt og greit. Dere trenger ikke å åpne den når dere skal ta den inn igjen, men det greit, for det blir mindre slitasje. Sånn. Men for bussing så er den alltid ute. Det det første steget. Sluttstykket det skal ikke demonteres ved lett pussing. Da skal rett og slett bare pusse over det med en lett fille og olje det inn. På lett våpenpuss også, så skal du dra gjennom løpet. Først en gang. Disse følger med i, skal følge med i alle våpensett, eller pussesett. Det sammen. Som et fellesskap, det sammen om dette.